Og vi måtte binde de her småsnuttene sammen. Det som kommer nå blir derfor litt sånn internt i forhold til Bukkedalen. Og de som kjenner de små historiene i Bukkedalen, vil nok gjenkjenne veldig mye av det som kommer nå. Er det noen som skjønner hva disse er, eller? Hva er disse kledd ut som? Vet ikke. Ser dere ikke at dette er Hoggo, eller? Dette er nemlig Hoggo og meg i Bukkedalen. Det var et litt raskt skift nå. Er det siste ormen? Ja, ok. Hæ? Ja, det går bra. Vær så god, ormer. God dag. Ikke vær redd. Mitt navn er Herr Hansen. Dere kjenner jo sikkert igjen på sikksakk-mønster vi har på ryggen. Det var et sikksakk-mønster før. Vi er bare noen hoggormer. Folk er visst litt redde for oss. Men ryggen om oss er bare en oppskrytt. Ikke bare det som oppskrytt oppi her heller da. De navnene der folk lærer på plass oppi her, det ringer vel ikke helt. Morgen. Jeg er Høgni. Min taktikk når det kommer folk er å ligge helt stille og lukke en øye. Vi hoggormer klarer nemlig ikke å holde for øya, og håper at ingen ser meg. Men tråkker de på meg, sier ifra. Jeg har sagt ifra før. Det kom en gang ei dame ridende nede i kleiva her. Og tror du ikke at hesten holdt på å trå meg rett i filler, du? Jeg veste og beit. Hesten steila, og dame falt av. Gunnel heta visst. Og tenk, jeg kalte opp kleiva etter henne. Hun brukte bare ankling. Jeg holdt den nesten på daua, jeg. Gunnel kleiva. Legg litt Høgni kleiva. Bukkedalen. Hvor mye bok ser du oppi her da? Rekk opp hånden den som har sett en bok oppi her. Nei, som jeg tenkte. Ingen. Rekk opp hånden den som har sett en høgorn oppi her da. Se der ja. Ja, hva burde du vel heller hette oppi her da? Høgorn. Jeg er av Gittil. Og tro meg når jeg sier at tyskerne er like redde for høgorn som dere nordmenn. Og hvis dere tror gjennomsnittet i han myrvåren var så bra, bare fordi ingen fant den, så tror jeg om igjen. Tyskerne studer lenge før de kom opp dit. Det ser jeg tippe oldemora mi og resten av slekta hennes for. Du Høgstorm. Du Høgstorm. Så burde du hette Februa. Akkurat som du har gitt til Rumbo. Frivillig over ku. Mitt navn er Kamus Larsen, og vi ormer har jo som dere sikkert vet ikke ører. Så vi hørte ikke noe om disse planene om å rydde plass til gårdsbrygg borte på Engeltoppen vi. Tror du ikke de begynte å bære bort alle de fine steinene som våre forfedre bodde i da? Tippoldeforeldre med unger og barnebarn kom veltene ut av steinmassen her, temmelig forvirra. Og i stedet ble det plasseret for kuren og griser her. Vi kan riktig nok ikke høre, men vi har derimot en skikkelig forsterket luktesans. Og hvor mye stinker ei ku og en gris i sammen, tror dere? Bestemor til bestemor vår. Da stopper jeg vannbøtta opp av Engeltoppen en gang. Det var ikke så farlig akkurat da, for spannet var tom. Men jenta på gården gikk helt ned til åa for å hente vann. Og hun bestemor til bestemor tørte ikke vise seg, så hun blei med ut i åa. De hoggormene kan svømme, og vi slapper i trær også. Men det gjør vi ikke så ofte. Da er vi så lette å fange, og da kan vi ikke vise. Men bestemora til bestemora vår klarte å komme seg i land. Men akkurat den dagen, mens hun lå på kanten og prøvde å tørke litt, så begynte det å regne noe så grådig. Og jammen brast ikke en damme fra Stetiskjenneren, så vannet kom som en flodbølge nede ved Jøndalsåa. Og tok med seg mye, inkludert av bestemor. Men etter hvert som hun kom til seg selv, så fant hun det satt mellom generatoren og transformatoren på Jøndal Everk. Og da skjønte de at hun hadde glemt å bruke en greter. Nå får vi gå og jakte på kveldsmaten. Men husk på også neste gang dere lager et navn oppi her, da!